Hej hej. Hej. Tusind tak for at du kom med mig på kanalen min YouTube om samme språk i Tana kommune. Fordi vi i Tana kommune. Tana by. Silje, jeg har nogle spørgsmål til dig om samisk språk i Tana kommune. Du journalist. Kan du sige noget om dit arbejde? Jeg jobber som journalist i samiskspråklige aviser Ævir, hvor vi skriver kun på samisk. Dette? Ja. Ja, Ævir. Hvad betyder Ævir? Det betyr opmærksomhet og omtanke. Opmærksomhed? Kjempebra. Skriver du mange artikler? Ja, det blir veldig mange artikler i løpet. Kan du vise meg? Her en av. Det handler om en skole her i Tana som var forespeilet for å bli lagt ned. Men det ble stemt ned i kommunestyret, så Båstad skole heter det. Okay. Og vi skriver kun på nordsamisk. Bare på nordsamisk? Ja, bare på nordsamisk. Hva med lulesamisk og sørsamisk? Nei, det skriver vi ikke. Hvor mange prosent av lulesamisk forstår du? Jeg forstår en del. Det mye likheter. Hvis du hører ganske godt etter, så kan du forstå. Halvparten? Ja, halvparten. Halvparten? Ja, men det noen ord som litt vanskelig. Da må man gjerne google hva det betyr, det ordet, men nesten hele setningen kan jeg. Okay. Hva med sørsamisk? Sørsamisk vanskelig for deg, ja? Jeg har lært meg litt grann sørsamisk. Kanskje du forstår 10%? Kanskje 10-20% av sørsamisk, men jeg har ikke lært meg det fullstendig enda. Det masse ord som jeg ikke forstår. Mange forskjeller mellom sørsamisk og nordsamisk. Ja, det veldig store forskjeller. Eller hvis du hører ganske godt etter, så kan du finne likheter. Når jeg lærte meg sørsamisk mange år siden, var det en stor hjelp at jeg kunne nordsamisk. For de som ikke kunne samisk i det hele tatt, det var veldig vanskelig. Silje, ja. Jeg har noen spørsmål til deg om avis på samisk språket. Hva utfordringene som journalist i samisk språk? Vi jobber jo litt annet perspektiv. Vi ser samfunnet på litt andre øyne. Språklig, selv om Norge er tuftet på 2 språk, så det ikke mye som kommer på samisk. Du må bruke mye tid, spesielt vi som skriver på samisk. Vi må totalt oversette hele tiden. Det mye arbeid å oversette. Uansett hva du gjør, så må du oversette. For det jo veldig mange som ikke kan samisk, og det samiske perspektivet vanskelig å få frem av og til. Hvordan kan du overvinne disse utfordringene? Det vi jobber med jo å bli god på å se hva det samiske samfunnet vil, og få det frem, og hva det de trenger. Og så prøver vi å ha en dialog hvis for eksempel offentlige etater purrer på dem at de må faktisk komme med informasjon, gi det på samisk også. Det sjelden at det kommer. Og hvis det kommer, så kommer det gjerne et par dager etterpå enn den norske versjonen. Så det jo litt kjedelig. Det mange mennesker som leser avis på samisk? Det ikke så veldig mange. Det ikke så mange som forstår nordsamisk. Det mange som tenker det vanskelig å lese. Selv om de kan samisk, så det mange som den eldre generasjonen som ikke har lært å lese samisk. Men det har blitt mye bedre de seneste årene. Det flere som leser. Og etter vi lanserte nettaviser, så det jo flere som innom og leser. Hvor mange aviser på samisk
i Finnmark? Det kun Evy som skriver kun på samisk. Og så har vi en annen samisk avis, Sagat. De har noen artikler eller avsnitt som på samisk, men det stort sett på norsk. Men de har jo også den samiske perspektivet. Silje, kan du snakke samisk med meg? Ja. Ja, for å støtte samespråk. Synes du at det nok digital innhold på samisk? Mun si oro tahtoa väilyt jo alkan olla ämbo täällä ahille no ollu makaunit päässä. Nej, det finns ikke så mye, synes jeg synes det skulle ha vært mye mer. Hvordan kan man løse problemet? No, da kan soit mange veilas vuoda viiräkä jo ämboolo moi bara jeskuudeke no puhta demion, mutta tässä chiikauna hui ollut digitaali riittumai sähtä giavait vai jorgaluo, mutta påpåremus klutjölde irspuhtait. Det jag tänker att man kan producera mer, ansette flere samer til å produsere mer digitalt innhold. Men selvfølgelig, det finns jo måter å oversette det på, men det beste hadde jo vært å produsere selv. Silje, leser du mye samisk digital innhold hver dag? Og mun irspuhtan saamegilli, det mun maita iloan hui ollu mun ja muu kollega puhtan, mutta deuskiera media maja puhtait, mutta deuski lyhtsahta nembo. Selvfølgelig så leser jo det jeg selv og det mine kollegaer skriver. Også det andre medier skriver på samisk, men selvfølgelig det kunne jo vært mye mer. Mye mer, ok. Silje, jeg har noen spørsmål til deg. Først, vokste du opp med å snakke samisk som morsmål? Ja. Har du alle familier din snakker samisk? Nei, ikke min far, men han forstår. Din far same? Ja, han same. Hvorfor han ikke snakker samisk? Hans søsken snakker samisk, men han snakker ikke samisk. Sverre? Ja, han hadde andre vennegrupper enn hans søsken hadde igjen. Han har en norsk far og en samisk mor. Men min bestemor snakker samisk til meg og mine søskenbarn. Hjemme så snakker de norsk, men han forstår jo samisk. Men han har begynt å prate med mine barn samisk. For det er ikke alltid mine barn forstår alt han sier på norsk. Hvor mange barn har du? 2. Så du snakker bare samisk med dine barn? Ja, bare samisk. Kjempebra. Snakker du samisk med de kjæreste? Ja, vi snakker samisk, ja. Kjempebra. Han hadde bodd veldig lenge i et norsk miljø, men han er jo oppvokst med også samisk hjemme, men etter å ha bodd veldig lenge bort, så har han glemt masse ord. Så det tok litt stund før han også begynte å snakke flytende samisk igjen, så vi prater kun samisk hjemme. Men selvfølgelig, når han trenger av og til å bruke norske ord som hjelpord, hvis... Jeg tror at du snakker samisk hver dag. Ja, hver dag. Ja, hver dag, ok. Hjemme, også på arbeidsplassen, ja. Kanskje i butikken også? Ja, hvis jeg vet at den som jobber der snakker samisk, så snakker jeg også samisk. Så jeg bruker å spørre først på samisk, og hvis de sier de ikke forstår, så bytter jeg om til norsk. Først på samisk? Ja. Bra, ja. Som Wallisis. Jeg snakker Wallisis, som snakkes i Wales. Ja. Men Wallisis mindretallsspråk til og med i Wales. Ja. Med bare 17,8% av befolkningen i Wales snakker Wallisis.
Men når jeg i Wales, jeg snakker bare Wallisis, først Wallisis, som deg, Ja. på samisk. Ja, ok, kjempebra. Gikk du på samme skolen? Jeg er født og oppvokst i Sirma, eller bodd først i Sirma, det er en liten bygd her i Tana. Men så flyttet jeg til Karasjok, og så gikk på skole der. Og Du gikk på samme skolen i Karasjok? ja, Hvor gammel dine barn? eldste har akkurat begynt på skolen forrige høst, Ok. på sameskolen. Går på samme skole? Her i Tannebru? Ja, her i Tana. Kun skole? Ok. Hva med barnehage? Ja, det er på samisk barnehage i Gelevaelago her i Tannebru. I Tannebru også? Kjempebra. Synes du det er nok barnehage og skole som tilbyr opplæringer i og på samisk i Tanne kommune? Jeg og min samboer, vi bodde jo i Oslo når vi fikk vårt første barn, og vi tok et bevisst valg å flytte, han er fra Tana, flytte tilbake hit til Tana, så våre barn kunne gå på sameskolen. For all opplæring er på samisk, og det er veldig viktig for oss at de får den opplæringen og har den der kulturforståelsen. Men er det nok? Jeg synes de har gjort en god jobb, at de har skilt av på en måte. At det er kun samisk på denne skolen, og alt opplæringen foregår. Men selvfølgelig, det er jo mye kan bli bedre. Men det er et godt tilbud. Silje, jeg har noen spørsmål til deg som jeg tror er veldig viktig for same. Fra 1 til 10, hvor viktig er samespråket som same for deg? For meg er det jo 10 av 10. Liksom. 10 av 10, ja. Fordi det er så mye ord man kan forstå hvorfor kulturen er som den er. Kultur er veldig knyttet til språk, det tenker jeg. Ja. Du vet at ikke alle sammen snakker samisk. Nei. Kan man føles mer samisk hvis man snakker samisk? Hva synes du? Jeg vet jo at noen som ikke er same, som har lært seg samisk, og de føler jo seg etter hvert samisk, fordi de har lært språket og lært kulturen. Altså, jeg tror man kan lære seg til veldig mye, egentlig. Man kan ta til seg det jo mer man vil, så. Silje, ønsker du at alle sammen skal kunne snakke samisk i fremtiden? Jeg vil jo gjerne at de skal ha muligheten til å lære det. Det er veldig viktig at de skal ha mulighet. Synes du at det er nok muligheten for ikke-samisk talende for å lære samme språk? Det er ikke nok slik muligheten? Sånn jeg ser det, så er det veldig mange utfordringer med at det er så mange som ikke får den muligheten å lære samisk. Kanskje gjerne de eldre eller barn som ikke bor i såkalte samiske kjerneområder, som får en liten time samisk her og der. De skulle hatt kanskje litt bedre tilbud. Men jeg vet at det er mange voksne opplæring på samisk også. Det er mange muligheter som tilbyr til barn for å lære samisk språk. Jeg tror at det er mange muligheter. Jo, det er veldig mange muligheter, men det er jo mange som ikke kjenner til de her mulighetene. Det er det som er også problemet, at de kjenner ikke til at du har lovfestet rett som barn å lære deg samisk på skolen. Det er ikke veldig mange som får den muligheten, eller får den informasjonen fra dens kommune deres unge går på skole på.
Det språkopplæringstjeneste gratis, Ja. så penger ikke faktor. Nei, men for eksempel barn som de får jo muligheten til å lære gratis på skolen. Men så er det jo ikke alle kommuner som tilrettelegger for at barna skal kunne dra på språkreise til for eksempel hit i Tana på sameskolen for å hospitere og lære å være med et miljø hvor det er kun samisk. Silje, du bekymret for fremtiden til samespråk i Norge? Det er jo et truet språk. Altså, jeg tenker mange må ta et veldig bevisst valg for å videreføre. Og det tror jeg man må ha konstant arbeid for å bevisstgjøre på skolen. Begynne allerede i hjemme og i barnehage, skole og så videre. Og så når man vokser opp og viderefører det til sine barn igjen. Det kan jo være et lyspunkt, men det tar tid. Ja. Så du bekymret? Ja, jeg er bekymret for barn som ikke vokser for eksempel i Tana, Kautokeino eller Karasjok, hvor det er sterke miljøer, samisk sterke miljøer, så er jeg litt bekymret. De som er kommune. Ja, for eksempel Tromsø, da. De er jo en stor samisk by, da, kan man si. Det nyeste er jo der at de skal opprette en samisk språkarena eller en skole, barnehagemiljø i Tromsø, hvor de samler. Så det tror jeg er en veldig fin løsning, for da får de styrket det her. Og det tenker jeg at for eksempel Oslo og litt større byer og tettsteder skal forsterke de samiske miljøene. Det er veldig viktig for å få frem det samiske. Det er 1358 mennesker oppført i Sametingets valgmanntale i Oslo. Ja. Så det er mange mennesker i Oslo som snakker samisk. Jo, og så er det jo mangel på, for eksempel i Oslo, barnehageplasser. Det er ikke nok barnehageplasser. Det er en. Ja, det er bare en. Ja, det er bare en. Ikke nok. Nei, det er ikke nok. Du må styrke for å få det miljøet opp. Det må midler og engasjement til å få styrket det. Ellers så er det jo veldig vanskelig å videreføre samisk i en så stor by. Hvordan kan man overvinne problemet? Ja, det er veldig vanskelig spørsmål. Du jobber som journalist, så kanskje du har mange meninger. Mange tiltak man kan gjøre, og som er underveis da. Jeg tenker, du styrker barnehage, skole, alt det her systemet, men man må ha også det rundt. Hva gjør du etter når skolen er slutt? Finns det nok bøker? Finns det nok filmer for eksempel? Finns det nok TV-serier? Ja, finnes det nok det du ser på YouTube-kanaler for eksempel? Finnes det nok YouTube-kanaler du kan se på samisk for eksempel? Spill? Spill, ok. Ja, alt det der. Om du som voksen vil dra på konsert og høre på samisk musikk, så er det jo kjempebra. Men man må ha tilbud også etter jobb og skoletid for å kunne høre og forstå. At man må ha et miljø også etter skole og jobb. Silje, tusen takk for du deltok i denne videoen med meg om samespråk i Tanabu.